Jeg har blitt litt forkjøla, og derav selvisolasjon. I tilfelle det er Ronan som er ute og går. Tror ikke det. Men jeg skal stikke og teste meg etterpå, så da får vi det ut av verden. Men ja, jeg sitter nå her i selvisolasjon hos min kjære mens han er på jobb. Og jeg kjeder meg. Ok, blir jo litt distraherende. Kan jeg ikke bare presse den ned sånn? Jeg orker ikke lage en ny hestehale! Kan jeg ikke bare presse det under noe hår? Sånn. Jeg har vært medlem av en Facebook-gruppe i flere år nå, som er noe sånn hjelp til alt mulig, eller annet. Fordi at jeg er en nysgjerrig person, og jeg liker å se på hva folk trenger hjelp til. Jeg har aldri lagt ut noe selv, kommer heller aldri til å legge ut noe selv. Men, her om dagen, så var det en eller annen dame som tipsa om en annen Facebook-gruppe som het Syting og klaging. Og jeg tenkte, dette er content til en YouTube-video. La oss le litt sammen, og gjøre litt narr av folk. Nå ønsker jammen meg veganere støtte på lik linje med andre livs- og trossamfunn. Dette må jeg klage på, altså. Og da begynner jeg å tenke, nå har ikke jeg lest denne saken, nå må vi se hva folk kommenterer her. Det går ikke an! Nå er vel ikke veganer en religion? Et livssyn kan det vel under tvil defineres som. Det kan få et kålu av meg hvis det får dem til å ete av det de vil, og vi som liker fleskepølser, ribbe, koteletter, lam og biff, får ete av vår mat uten at de åpner kjeften og klager på alt mulig. Dette er lite klaging, mer mobbing av minoriteter, med mindre vi snakker om militante veganere som raider uskyldige grønnsaker og åkre. Jeg er sikker på at det er en av de som stakk av med gressløken min. Som sagt, nå har ikke jeg lest denne saken, at veganere ønsker støtte. Hva er det de ønsker støtte på da? Hvor, Harry, synes du det er å ta svenskeferga til Strømstad for å smugle billig tobakk og alkohol? Blodharry? Livsnødvendig? Litt harry? Megatøft eller tøft? Og det er da flertall at det er blodharry. Og det er jeg enig i. Men gjør vi det for det? Ja. Våkna til at en idiot blotta seg for meg. Hva feiler det disse blotterne, og hvorfor virker det som det er mangedoblet de siste årene? Det har vel vært ganske lite å gjøre da, nå som Ronan har drevet og styrt. Men hva sier folket? De er vel blottet for sunn fornuft? Her kommer gamlingene fram med pappahumoren. Våkna du til det? Var han i huset ditt liksom? Nei, våkna en melding fra fremmed på mobilen. Men se på profilbildet mitt, ja. Jeg ber jo om det. Æsj, det er han med to barn på profilbildet. Jeg regner med at det er på Snap da, siden hun sa at hun våkna til det fra en fremmed. Det sto jo ingen blotter i huset hennes. Det er dessverre sånn det er å være jente. Og hvis du adder masse raringer på Snapchat, så får du dessverre litt dickpics her og der. I dag er dagen for mitt første klageinnlegg her på gruppen. Tidenes verste date på veldig lang tid. Har snakket med en fyr i 2 uker på telefon, meldinger og videosamtale. Hyggelig fyr, kjekk og i hvert fall til første date. Litt nervøs, men spent kjører jeg fram til stedet vi skal møtes. Jeg parkerer bilen og sender et Snapchat-bilde av hvor jeg står. Jeg sier at vi kan møtes ved inngangen der. Åh, men det er langt å gå, sier han. Jeg tenker for meg selv. Ja, hele 300 meter. Jeg sier at vi kan gå og ta en kaffe. Men nei, han liker ikke kaffe. Jeg sier at han kan ta en brus. Og etter mye om og men aksepterer han det. Vi møtes ved inngangen og gir en klem. Positiv overrasket over at han ser bedre ut i virkeligheten enn på bildet, går vi inn på kaféen. Han tar seg en Pepsi Max, og jeg spør om han kan ta med en til meg også. Jeg får brusflasken, og vi går til kassa. En hyggelig kassa der med smiler og sier at det koster 38 kroner. Han betaler og går. Jeg betaler min, og plutselig er han borte. Viser seg at han har gått og satt seg ved et bord uten å si noe. Å, Gud! Hvor treig var hun her til å betale hvis han rakk å gå ut for å sette seg på et bord før hun hadde betalt 38 kroner med et bankkort? Deretter sitter han og klager over at det bare er pensjonister rundt oss, og at det er kjedelig å sitte der, men at det er hyggelig å prate med meg. Men Gud forby om du slutter å smile! Hver eneste gang jeg ikke smilte på 2 sekunder, så fikk jeg den smilet da, ikke se så sur ut. Å fy faen, så slitsom. Han sitter også og diskuterer på hver minste ting og hermer etter meg når jeg sier noe. Han dytter stolen min med beinet sitt gjentatte ganger og sier hele tiden, skal vi gå? Til slutt går vi ut og han spør hva vi skal finne på nå. Jeg foreslår å rusle en tur. Det er jo koselig. Ja nei, uff, må gå da jo. Men det blir en liten rusletur likevel før klagingen begynner. Det er kaldt. Dette er kjedelig. Kan vi ikke gjøre noe gøy? Jeg svarer, ja, har du noe forslag? Nei, det hadde han jo ikke. Når han ikke går 2 meter foran meg, men faktisk ved siden av meg, så tulledytter han meg. Kanskje det er hans måte å flørte på, så jeg blir med på leken. Tilbake ved bilen vil han kjøre en tur, men jeg må kjøre med min bil.
At han kjørte med hans bil var absolutt ikke noe alternativ. Det kjente jeg at jeg ikke ville. Ville bare avslutte møtet så fort som mulig og komme meg hjem. Sendte til slutt meldingen skjult til pappa om å ringe meg fort og redde meg ut av denne situasjonen. På toppen av det hele får jeg en melding etter at jeg har burna ut fra parkeringsplassen i håp om å slippe unna. Jeg hadde tenkt å kline med deg! Oh my god! Altså, jeg hadde aldri turt å si sånn. Nei, dette er ikke noe bra match, nå har jeg lyst til å dra. Eller sånn, jeg kjenner at dette ikke passer, nå vil jeg dra. Jeg hadde bare sånn latet som at alt var fint, og så hadde jeg bare blokkert typen fra overalt, for at det var da, faen. Jeg flyttet til La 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 for å slippe unna store folkemengder, men så kommer hele Bøla-gjengen hit for å ta selfie med alle elgene! Nei, hold dere hjemme med de jålede veskebikkjene deres, byfolk, altså! Så det var en så folkelig person som flyttet vekk fra bråk og mas, og så kommer de faen meg etter henne for å ta bilder av elgen som er utenfor huset hennes! Jeg satt på doen, og jeg var i min egen verden, men faen, hvorfor er vinduet så lavt, eller kan det ikke henge en lengre gardin, spurte jeg fra min venn. WC er ikke lenger den tryggeste plassen i huset. Er ikke det bare koselig da, å få litt besøk av en ku? Er det mulig? Og så er det bare masse dårlig vær, det er jo sånn... Det er jo ikke noe å være sur på det, det er jo ingenting. Ingen kan gjøre noe med om det regner, eller altså, om du skal gå og irritere deg over været, da har du veldig lite annet å irritere deg over, for da er det liksom, da har du det veldig fint. Og så er det sånn, åh, det er litt skyer, ja, vi tar litt bilder sånn. Åh, hva faen er det her for noe? Hver jævla gang! Ja, så, men sånn er det bare. Altså, så ikke ta så mye røre da, så blir det mindre. Slapp av. Er det innenfor å syte over gubbens fising? Åh, gud av meg. Jeg løper på do jeg hver gang jeg har pissen, så jeg nå vil pisse, og så bare løper jeg på do, og så... Men et triks til dere som er i et forhold, ganske nylig forhold, til dere som er i et forhold hvor ting er nytt, og hvor du ikke tør helt å pisse. Jeg skal hjelpe dere. Fordi man er jo livredd for at man skal løpe et sted, man skal gå i naborommet, eller på do, eller whatever, for å pisse, sånn at ikke noen hører det, eller lukter det. Vet dere hva dere gjør? Dere drar rumpeballene fra hverandre, bare litt sånn. Fordi når dere fister det, så sier de bare... Og dette her pleier jeg å gjøre når vi ligger i senga, har sovnet, eller han har sovnet. Jeg vet at han har sovnet, fordi jeg sovner alltid etter han. Så når det har gått en times tid, så bare løfter jeg, ligger jeg på siden, så bare løfter jeg den ene rumpeballen, så bare... Fordi at han lukter jo ingenting når han ligger og sover. Håper jeg, i hvert fall. Og han våkner ikke av lyden heller, så det er helt nydelig. Jeg er tom for Capristone. Det må jo være deilig å bare ha en sånn her gruppe hvor du bare kan skrive... Jeg kommer aldri til å skrive noe i disse her gruppene. Dette blir bare verre og verre her, altså. Men jeg tenker sånn, om du er en person som er ensom, og bare føler for at du ikke... Eller bare føler for at du vil ha noen å klage til, så er jo sånne her... Det er jo perfekt. For du kan jo ikke bli irritert over klaging når du har meldt deg inn i en gruppe om klaging. Jeg kan det, fordi at jeg tenkte at dette kunne være innhold til dere, så jeg blir irritert. Jeg hadde ellers ikke vært med i en sånn gruppe. Faktisk. Kanskje, bare for å le litt. Surmuler over at en eller annen idiot-nabo hamler på denne tiden, og at jeg måtte ut med nesten 900 spenn for østrogenplaster i dag. Jeg vet ikke hva østrogenplaster er, men dette med hamring, den føler jeg. Hvertfall, altså, hvertfall i ukedagene, sånn etter klokka 11-12, fordi folk legger seg tidlig. Er du natt, så er det ok. Men folk legger seg tidlig, og det er så få som respekterer det. Jeg måtte ringe politiet på naboene mine for noen uker siden, fordi vi prøvde å banke på, men de ville ikke. De bare hørte sånn, og så lukka de vinduene. Men de bare fortsatte og fortsatte og fortsatte, og til slutt så måtte jeg ringe politiet. Politiet kom. Heldigvis så åpnet de ikke opp for politiet de 5 gangene de måtte stå og hamre. For jeg tenkte sånn, ah, hvis jeg hadde åpnet for politiet med en gang, så hadde vi sett dumme ut. Fordi vi sa jo at vi hadde prøvd å banke på meg at de ikke åpnet. Men han, politiet med han, var så svær, han var så bøff. For hvert slag, eller for hver runde han måtte banke på nytt, så bare de vibrerte i veggene liksom. Det var rett over oss, og det var liksom, men det vibrerte i veggene. Klokka var sånn 2, det var på en søndag natt til mandag. Jeg ble så irritert, klokka var sånn 2 eller noe. Kjæresten min skulle opp tidlig, og jeg ble irritert på hans vegne. Men altså, jeg synes det er så ille å måtte ringe politiet, sånn at jeg måtte jo slippe inn politiet, fordi vi bor jo i en sånn blokk, så jeg måtte ringe og slippe dem inn. Så hørte vi det gjennom brevsprekket, hva de snakket om, hvor mange er dere? Og så han bare, jeg vet ikke hvor mange det er. Så sånn bråk og sånn, på en søndag hvertfall. Det er jo ikke lov å klippe gresset på en søndag engang, så bare
Følg reglene, din idiot. Disse bildene irriterende når du skal se på en boligannonse. Jeg er vel ikke interessert i tomater og dufter. Det her også har jeg tenkt på at når det mer bilder av hvordan det ser ut utenfor enn selve leiligheten. Men det er jo for å skape stemning, ikke sant? Men hvis dette her er 2 av 8 bilder, så er det jo kjempeteit. Hadde det vært 2 av 20 bilder, så hadde det vært noe annet. Men jeg forstår frustrasjonen. Kjæresten min jobber jo i Coca-Cola. Kom hjem i går og sa sånn, ja, men gave til deg. Jeg glede på Post Malone, men jeg hadde aldri gått med en caps med han, liksom. Spiste en hel pizza, fremdeles sulten. Faen så feit det er. Inviter gjerne nye medlemmer, men hopp over de uten humor. Hilsen administrator. Det er flere administratorer her, men hun ene, hun er hyppig på innleggen, for å si det sånn. Jeg skjønner at hun opprettet, for hun trengte å få et utløp her, virkelig og sånn. Hva i heiteste helvete er de klossene der for nå? Det er små hytter. Det er sånn det er. Jeg skjønner, Linda. Du er en gammel dame. Ting forandrer seg med tida. Nå er det ikke sånne små, søte grendehus lenger. Vet ikke helt om dette er noe å klage på, men visst nok var det noen i kjerka som reagerte på jakka til tanta. Og tenker folk her i gruppa, det ser jo ut som det er. Hæ? Dette må være tull. Dette her må jo være en meme fra USA eller noe. Forbanna nisser på Stortinget. God natt. Folk er så aggressive. Greit nok at jeg bor på bygda, men ærlig talt, fritidstilbudene kunne sikkert vært bedre. Kveldskurs i gjødselsplanlegging 28. september. Jeg er opptatt den dagen, ellers skulle jeg gjerne vært like frustrerende hvert år. Kan de ikke bare ha det hele året, da? Det er 3 måneder til julaften, nå kommer julekosen. Ja, men da blir det ikke noe julekos. Da blir det som en potetmiddag, ikke sant? Det har du hele året, da er det ikke like spesielt, ikke sant? Det er sånn man skaper tradisjon. Hvis du kunne ha offret en yrkesgruppe mot at korona forsvant, hvilken yrkesgruppe ville du ha offret, og hvorfor influensere? Ok, så nå er influensere en yrkesgruppe. Men når det er snakk om at det er et yrke, og at folk kan utdanne seg, nei, da er det ikke et yrke! Ok, nå må vi se hva folk skriver her. Influensavaksinen burde allerede vernet oss mot den gruppa. Her, vet du, visste ikke engang at influensere er et yrke. Og så, jeg må bare si en ting. Jeg vet at det er ekstremt mange influensere der ute som er so bad, og som tar alle pengene de bare får og reklamerer for så mye drit. Slutt å reklamere for drit! Men så mye som influensere faktisk får til. Jeg er influenser, jeg har reddet liv, og det er så mange andre influensere som også gjør det, må være seg selv og vise at man sliter. Så hvorfor skal at en person reklamere, altså nå er det jo ikke lov til å reklamere for botox og rumpeimplantater og fillers og everything. Nå er jo ikke det lov lenger. Og det er lenge siden folk har gjort det også. Men det er det her, altså, nordmenn er så, skal henge seg fast i bare de her små negene. Altså, det er sånn her, det kan være verdens flotteste person som kommer, og som donerer alle pengene sine til veldedighet, og som hjelper barn, og som hjelper familier i nød, og sånn. Men så har de faktisk havnet på glattcella en gang for 25 år siden, og det er det vi skal ta det på! Altså, skjønner jeg, nå hang jeg det veldig på spissen, men det er sånn nordmenn oppfører seg sånn. De ønsker ingen glede, og det er for veldig mange så har de jobbet seg hardt, altså, for å komme. Nå er det min tur til å klage her! Men det er så mange offentlige personer som har jobbet seg så hardt for å komme dit her nå. Jeg har ikke fått hjelp av noen. Og så har de disse perra-deltakerne som bare starter og får 50 000 abonnenter med en gang. Så jævlig urettferdig. Men det er de vi trenger å få vekk, de her jævla Paradise-folka som din far, Per, snekker Per. Har han gjort noe bedre ved å renovere et hus framfor en influencer som har vært åpen om voldtekt, eller vært åpen og kan redde potensielt flere 100 liv? Nei, så. Shut the fuck up. Åh, skal menn gå i kjoler liksom? Hvorfor kan vi ikke bare la folk få lov til å gå i hva faen de vil? Mister vi jobben vår av at Per går i kjole? Er det noe jeg aldri kommer til å forstå meg på? Men som jeg gjerne skulle ønske at jeg kunne forstå meg på, det er hvorfor folk tar andres livsvalg så veldig personlig. Altså jeg skjønner det sånn, hvis du har et livsvalg sånn som Breivik, så skjønner jeg at folk rundt reagerer, fordi det går ut over andre. Men om jeg velger om jeg vil gå med en blå truse,
Eller om kjæresten min har lyst til å gå i kjole. Hvorfor er det så provoserende hva et menneske har på seg? Det er samme folkegruppa som må klage over været. For de har det jo ikke bra med seg selv, tenker jeg da, når de må klage sånn. Men altså, det er det litt å klage på. Men vet dere hva? Jeg tror jeg gir meg. Vil dere ha flere like videoer som det her? Jeg har også vurdert, noe som jeg har sagt tidligere, å gå inn i kommentarfeltene til sånn VG, Nettavisen, TV2, sånne der ting. For at det er så mye dumme mennesker. Det er så mye dumme mennesker. Og har dere lagt merke til, hvis dere er på Facebook, har dere lagt merke til at i disse kommentarfeltene, så er det kun sånn 50 pluss mennesker, og så blir de dritsure om du påpeker det. Jeg skjønner det da, fordi du er over 50 år, er det en som skriver sånn, og sånn, nei faen, Isabel Rad! Alle som er 20 år og yngre vet hvem Isabel Rad er, altså, eller sånn, alle som er 13-25 i Norge, ish, vet hvem Isabel Rad er. Har dere funnet kjendisene på gata, eller? Nei, du er bare 50 pluss og henger ikke med i tiden. Hvordan kan du våge å si det? Det er sånn, du vet hvem Jan Eggum er, det vet ikke Tiril på 10. Liksom. Skal Tiril på 10 bli sur på deg fordi du vet hvem Jan Eggum er? Og skylde sånn, ah, men han er gammel! Ja, men han er en klassiker, altså selv om han mener. Dette er jo bare til de som ser på er 50 pluss, det er sikkert ikke det. Men jeg tenker at jeg gir meg. Det var deilig å klage litt. Nå er klokka 2:30, og jeg skal stikke og ta en liten koronatest. Bare for å ha gjort det. Men vi snakkes i neste video. Love you guys. Takk for all støtte jeg har fått i den forrige videoen. Det var veldig, veldig hyggelig. Vi snakkes. Bye.